De får ikke noe mer låt ut av instrumentene sine, men det de skal få lov til å være med og synge, for de flink til å synge. Og vi har en melodi som er jo kjent her i Oslo, og som Kampen Janne Schaar spesielt synger, og som vi hadde både ett år i en OL og et halvt år i en OL. Det er jo den Kom og bli med. Nå er det like før jeg slår til. 2005, første gang. 2006 der. 2007, jeg hører jeg 2007. 2007 hørte jeg det. 2006. Og det er ikke pizza-pins. Det er nesten den samlede Coca-Cola-pinsamlingen. Og dere som har fulgt med litt i aviser eller som har greier på pins, dere vet at den er verdifull. Og så er det gavekort for pizzaer.